Kringsatte fiender, gå inn i din tid. Under en blodig storm. Vi deg til strid. Kanskje du spør i angst. Udekket. Åpen. Hva skal jeg kjempe med? Hva er mitt våpen? Her er ditt vern mot vold. Her er ditt sverd. Troen på livet vårt. Menneskets verd. For all vår fremtids skyld, søk det og dyrk det. Dø om du må. Men øk det og styrk det. Stilt går granatenes glidende bånd. Stans deres drift mot død. Stans dem med ånd. Krig er forakt for liv. Fred er å skape. Kast dine krefter inn. Døden skal tape. Elsk og berik med drøm alt stort som var. Gå mot det ukjente. Frariste svar. Ubygde kraftverker, ukjente stjerner. Skap dem med skånet ånds dristige hjerne. Edelt er menneske. Jorden er rik. Finnes her nød og sult, skyldes det svik. Knus det. I livets navn skal urett falle. Solskinn og brød og ånd eies av alle. Da synker våpnene, maktesløse ned. Skaper vi menneskeverd, da skaper vi fred. Den som er høyre arm, bærer en byrde. Dyr og umistelig kan ikke myrde. Så dette er løftet vårt, fra bror til bror. Vi vil bli gode mot menneskenes jord. Vi vil ta vare på skjønnheten, varmen. Som om vi bar et barn, varsomt på armen.